Vinneren er Katrine Sørland! Kult! Oh my god! Salen! Ja, hei! Altså, gud så fjollet jeg ble nå da! Det er jo sånn at det er helt fantastisk å vinne noe uansett. Men det som er ekstra kjett med dette, Jan Thomas, er jo at jeg har virkelig jobbet hardt for det dette siste året! Ja! Jeg har stått på en speile! Og jeg har pyntet meg, og jeg har skiftet, og jeg har spurt mannen min, Andreas, hva synes du om denne? Og så sier han den, og så tar jeg det motsatte. Det pleier alltid å hjelpe. Og det utrolig kjekt å se så mange vakre folk her inne. Og så Carl I. Hagen, hei, takk for sist. Sist gang jeg så deg var I fjor, og da hadde du den trangeste tightsen med t-shirt og godt stappet oppi. Det var veldig fint å se deg, Andreas. Altså, blant så mange vakre, å få lov å få denne prisen her. Evig takk, nemlig. Tusen takk, sier jeg hører. Tusen takk, Thomas. Tusen takk!